Hei, hei. Da er vi akkurat ferdig med det som må være tidenes pauseseremoni på Paradise Hotel. Vi er nok helt utslitt alle sammen etter hva som har skjedd. Så nå blir det veldig godt å kunne legge seg sammen med en partner for første gang. Så, og drite i solo. Så jeg er veldig, veldig fornøyd, men veldig sliten.